Det kan være litt skummelt å begynne i barnehagen, men det er fint å møte nye venner. Slik var det da Kanin møtte Pinnsvin for første gang. I dag er det første dagen i barnehagen. Dette skal gå fint, sier pappa med rolig stemme når de nærmer seg porten. Det er skummelt, synes Kanin og holder pappa hardt i hånden. Hei og velkommen til oss, sier Rev og hilser på Kanin og Pappa. De står i garderoben og snakker en stund. Kanin ser seg rundt og kjenner igjen navnet sitt på hylla. Bli med meg, så sier vi hei til de nye vennene dine, sier Rev. Vi pleier å samles på teppet. Da venter jeg her borte så lenge, sier pappa og ser en god stol.